Norge har lange og stolte klippfisktradisjoner. Vi har solgt dette produktet til hele verden i lang tid. Klippfisk er et fantastisk produkt fordi det salter og tørker, og dermed så har det lang holdbarhetstid. Klippfisk blir bare bedre og bedre jo lengre du lagrer den, akkurat på samme måte som med skinke og konjakk. Men hvor lang holdbarhet har klippfisk? Vi har lagret klippfisk ved ulike temperaturer og luftfuktigheter. Forskningen vår viser at kjølig lagring er avgjørende for holdbarheten til klippfisk. Hvis klippfisken lagres ved 4 grader eller kaldere, er den holdbar i minst 2 år. Men den kan være veldig god mye lengre enn det. Klippfisk er holdbar så lenge den ikke har noe synlig rød misfarging. Misfarging skyldes rødmidd. Rødmidd er ikke farlig å få i seg. Det er en mikroorganisme som finnes naturlig i salt og overføres til fisken når den saltes. Rødmidd er ikke jevnt fordelt i saltet, derfor ser man den som flekker på fisken. Så lenge fisken holdes kjølig, så vokser ikke rødmidden, og fisken blir ikke misfarget. I de fleste tilfellene lagres klippfisk kjølig, og derfor finner man lite misfarget klippfisk. Men kommer temperaturen over 8 grader, så begynner rødmidden å vokse, og den vokser fortere jo varmere den får det, opp til 37 grader. Men også vanninnholdet i fisken og luftfuktigheten avgjør hvor fort rødmidden vokser. En klippfisk som har lite rødmidd i starten av produksjonen vil ha lengre holdbarhet enn en klippfisk som starter med mye rødmidd. Det er derfor viktig å vite startnivået av rødmidd når man skal selge klippfisk, slik at holdbarheten på produktet kan fastsettes. Dette er særlig viktig for dem som selger klippfisk til markedet som ikke har mulighet for kjølelagring. Når du kjøper klippfisk, er den merket med en best før dato. Det betyr ikke at den er dårlig etter denne datoen, men at produsenten ikke kan garantere for kvaliteten etter dette. Etter best før datoen må man selv vurdere farge, smak og lukt. Det er trygt å spise klippfisk også etter holdbarhetsdatoen. Noen lurer på om klippfisk kan oppbevares ved romtemperatur. Det kan den, men da blir holdbarheten kortere, gjerne rundt 20 dager. For at holdbarheten skal være så lang som mulig, så bør klippfisken oppbevares kjølig under transport, under lagring og i butikken. Kjølig lagring er nøkkelen til lang holdbarhet på klippfisk.